Hei og velkommen til en liten videovitamin, eller trailer, til forelesningen i IKT på profesjonsdagen onsdag 1. februar. På denne dagen skal vi faktisk gå gjennom hele tre arbeidskrav, og vi håper at vi skal få gjort stor del av begge to, slik at alle kan levere på slutten av dagen. Vi kommer til å bruke alle seks timene, det er helt klart. Tema for dagen, det er bildebehandling, websider og blogg. Hvis jeg åpner nå arbeidskrav-websiden vår, der vi har en oversikt over alle arbeidskravene, så kan vi titte på bildebehandling først. Vi kommer til å bruke et program som heter GIMP. Hvis du ikke allerede har installert GIMP på PC-en din, så må du enten installere det selv, eller gå på Helpdesk for å få installert det før forelesningen starter. Dette er en gratis programvare som kan installeres på alle datamaskiner. Oppgavene kommer til å være at vi skal tegne et hus, vi skal sette sammen tre bilder til ett bilde, og vi skal lage en banner eller header som vi skal bruke øverst på bloggen vår. Så det er viktig at du har med deg et godt bilde av deg selv som du er fornøyd med, som du kan bruke denne dagen. Så skal vi lage en blogg. I løpet av semesteret så skal dere lage tre innlegg på en blogg som vi oppretter på onsdag, der du skal blogge om IKT og skole på en eller annen måte. Og sist, men ikke minst, vi skal lage websider, og det skal vi gjøre på tre forskjellige måter. Vi skal lage websider ved å programmere HTML-kode. Vi skal lage websider i WordPress. Nei, det er ikke blogg vi skal lage, men vi skal lage websider i bloggverktøyet WordPress. Og til slutt så skal vi lage flere websider sammenhengende i verktøyet som heter Google Sites. Det er selvfølgelig viktig at alle har med seg oppdaterte og raske og flinke PC-er denne dagen. Pause, det blir vi enige om etter hvert når vi tar. Men rekkefølgen er altså bildebehandling, blogg og websider. Da håper jeg vi ses på onsdag. Ha det bra!